planen i disse koronatider, når vi må være inne så mye vi kan og prøve å ikke bli smittet forskjellig. Så hva kan vi gjøre? Jo, vi som dyrker mat, vi vet jo at dette er jo en glimrende tid. Du dyrker enda mer enn vi hadde tenkt. Det skal jeg gjøre nå. Vanligvis så gjør jo jeg det her midt på svarteste vinteren. Men nå, jeg gjør det igjen. Jeg skal dyrke erteskudd. Og når jeg dyrker bare erteskudd for skuddene sine, eller ikke for å få erter, da synes jeg det er for kostbart å bruke de her dyre frøposene mine. Så da kjøper jeg de billigste. Jord. Da tar jeg litt jord oppi der. Eller jord. Eller kompost og forskjellig. Litt i bunnen. Og så tar jeg har både gule og grønne. Jeg har også sett forskjellen. I Sverige synes jeg at de finnes for å bruke gule, og i Norge synes jeg de finnes for å bruke grønne. Så jeg skal ta halvparten. Her sparer vi ikke på kruttene. Sånn. Der har jeg grønne. Det snør, og det snør. Jeg har vært ute i bikubene. Når de kommer ut og ser den hvite snøen, så snur de seg automatisk opp ned. For de tror det er sola. Det er ikke lenge de ligger i snøen før de dør heller. Og gule erter. Derfor har jeg vært og tatt en sånn plugbrettene mine. Altså jeg har lagt de framfor kubene, sånn at de får noe mørkt. Sånn. Jeg skal vise dere et nærbilde hvordan det ser ut. Sånn. Her. Grønne erter og gule erter. Relativt tett. Så skal jeg se hva som er forskjellen. Så trykker vi den nedi. Trykker nedi sånn. Det var lurt. Sånn. Så kan man ha litt jord på toppen også hvis man vil, men det er ikke nødvendig. For det her skal kun få vokse opp til kanten her litt over. Klipper de ned. Sorry, dårlig filming her. Jeg glemmer dere litt av. Prater i vei og glemmer at jeg holder kamera i hånda. Det her er ganske fuktig, så det skal få litt vann etterpå. Her får de fantastisk lys. Ja. Det er ikke mye som minner om vår akkurat i dag. Ser dere den der kanten der? Det er 3 pallekarmer opp. 3 pallekarmer høyt. Så det er litt snø. Men det er ikke alle plasser det er like. Hei igjen! I dag er det søndag, og vanligvis så er jo dette en fredelig dag. Denne uka er litt spesiell. Nå har vi hatt en og en halv uke med stengte skoler. En god del bedrifter har stengt døren. Jeg har fått beskjed om å ikke gå på jobb, så jeg har litt for mye fritid. Eller når man har så mye hobbyprosjekter som jeg har, så har man egentlig aldri for mye fritid, men jeg har jo problemer med å holde meg til dette. Jeg hopper og bytter hele tiden. Så i dag tenkte jeg bare at jeg skulle vise hva jeg gjør. Hva kan man finne på? Dere har sett ertefrø. Ikke sant? Det er veldig artig, for de vokser ganske fort. De har begynt å spire nå. Men jeg måtte ta de inn fra verandaen, for vi hadde 7 minus ute. Men det er en ting erter ikke liker, så er det kaldt og vått. Så akkurat nå står de faktisk bak kamera her på kjøkkenet. Jeg har tatt den ene basilikumen fra Harvey, den her vannsaken. Det er dumt at det er sånn motlys, ellers hadde du sett for noen enorme salatplanter. Kanskje jeg skal vise deg det etterpå. Så drikker jeg kaffe. Så jeg plantet en i jord, fordi at jeg skulle sette en plante nede som jeg ikke synes
tok seg noe særlig. Det er også basilikum, men den kanelbasilikum. Og den er bare en som begynte å spire, og den er så stor. Han har ikke fått sine ekte blad enda. Men så hadde jeg ikke sånne dutter å putte oppi. Da får jeg vente. Men, det lukter så godt. Det var den her, som flere har spurt om. Jeg har jo delt den på flere plasser. Det heter ikke da. Dette er vannkefir, som jeg har smaksatt med bringebær. Og den har stått så stille. Jeg bar den veldig forsiktig hit, så det er nesten ingen farge som har kommet ned i her. Nå skal jeg sile de. Så de her bærene er jo nå fermentert litt. Og hønsen elsker de. Jeg synes også de er gode. Men jeg skal vise. Nå er det jo sånn at vannkefir er jo ikke noe som hvem som helst får tak i, hvor som helst. Hvordan skal jeg si det? Det går an å bestille det. De ser litt rare ut. De er litt sånn... Mine er ganske mørke. Det finnes noen som er mer hvit, hva skal jeg si. Se her. Skal jeg vise deg dem. Ser du her? De er litt sånn geléaktig. Litt som et lite riskorn. Jeg må skjølle de litt grann. Vent. Ja. Og så må jeg jo kanskje ta ut... Her oppbevarer jeg det. Det som står oppi her nå er jordbærsmak. Ja, da begynner jeg med å sile. Nå har den hatt lokk. Den har hatt pakning på, så den har vært tett. Det er altså ikke nødvendig å sette vannkefiren med smak, eller at ha den stående sånn her i tette lokk. Under tette lokk. Men nå oppbevarer jeg den kaldt. Her er jo tett lokk, her er pakning. Og så er det tappekran nede. Den går unna på noen få dager. Særlig når det er sånn smak på. Uten den smaken så smaker det litt... Hva skal jeg kalle det for? Det er litt søtt. Og litt syrlig. Og så kan det lukte litt grann alkohol. Og det er minimale mengder. Men nå skal jeg vise dere hvordan jeg gjør det. Oi, som jeg har griset. Det er viktig å være ren på fingrene, og i disse tider har jo alle lært seg hvordan man vasker fingrene. Jeg søler på utsiden her. Det var ikke meningen. Nå har jeg da vannkefiren, eller kefirkornene, rett oppi her. Dette får man kjøpt på plasser der de selger. I Norge er det ikke så mange som selger. Så de fleste, de her har jeg byttet til meg. Nei, det har jeg ikke fått i. Det var en dame som faktisk aldri har møtt. Vi har bare møttes via... Jeg hadde en sånn bokashi... Eller det var en reportasje der jeg snakket om min bokashi. Så tok hun kontakt etterpå, og vi pratet om alt, og vi fant ut at de hadde så mye til felles. Og hun hadde da fått de her kornene fra en annen dame igjen. Så, da kan vi begynne. I alle fall, så er jeg veldig takknemlig for det. Du får kjøpt det hos, men ikke i Norge. Jo, Gryhammer kanskje selv, men ellers så er det mange som selger sånn her. Vanlig kefir og kefirkorn, vannkefirkorn og surdeig, tørka og alt det her. Egentlig skulle jeg hatt sukker i først, men vi fikser det nå. Jeg bruker økologisk sukker. Alt jeg bruker til det her er da økologisk, fordi dette er en levende liten organisme. Det er med noen sopper og noe gjær. Per liter skal du ha 4 spiseskjeer. Og en spiseskje er faktisk så her stor. Det er større enn jeg ville ha gjort med en vanlig skje. Jeg bruker målebag her, 15 milliliter. Her har jeg 1,5 liter, så jeg bruker 6. 2, ikke jeg prate, jeg glemmer hotell her. Dette sukkeret her er som sagt økologisk. Og 4. Og det er det de her små kornene livnærer seg på.
vi se. De spiser sukkeret og danner det om til noen greier. Her. Løs opp sukkeret. Det kan ta rundt 10 minutter, kanskje. Vi får se hvor lang tid det tar. Det er veldig enkelt når du først har de her kornene. Og vanligvis så de formerer seg og vokser med tida. Men mine har ikke gjort det i det siste. Og så har jeg slørret litt når jeg siler, sånn at mange korn har blitt med i lag med frukten eller noe sånt, eller gått rett i vasken. Og hønene er veldig glad i det. Jeg gjorde samme tabben med melkekornene. Jeg ga de rett og slett feil boks. Jeg ga de den som kornene stod i lag med. Oi, her kommer en liten. Sånn. Så skal de ha litt mer næring, de skal ha litt mineraler. Da bruker jeg økologisk fiken. En fiken. Men jeg bruker også mine egne tørka plommer. Så, oppi med det. Vi vil de her plommene og fikene svelle opp. Nå skal det her stå, jeg har et kaldt kjøkken, eller jeg har et kaldt hus. De vinduene er fra rundt 50-tallet eller noe sånt, så det er doble vinduer som man skrur av før i tida, så det man tok de av på sommeren. Men ute i dag så synes jo folk at det er kaldt, så vi må ha doble vinduer på sommeren også. Jeg gidder rett og slett ikke å drive. Så jeg tok da 2 dager med jeg ha det her stående. Da har jeg det stående på kjøkkenet i en hylle i ca. 48 timer. Det her begynner å flyte opp. Man kan bruke rosiner. Viktig at de er økologisk, for sukker er ikke like viktig. Men de her mineraltilskuddet som da kommer i det her, det er viktig på grunn av at det ikke sprøyter, men også kan drepe sopp og gjær. Da dreper du også vannkefirkornene dine. Ja, da er den klar. Så står den et par dager, og så har jeg den gjerne i et døgn med tettlokk, etter at jeg siler de ut, skjøller de og starter de på nytt. Og da setter jeg gjerne smak på. Det er jo fordi at jeg har fryseren ganske full av bær og frukt som jeg har hatt fra i fjor. Og så er det veldig godt. Veldig forfriskende. På sommeren så er det ikke mye som... Ja, jeg kald øl. Jeg er jo veldig glad i, men også et kaldt glass vannkefir. Du får den sprudlende følelsen i munnen, og den er frisk og syrlig. Og så er det da bra for tarmen. Så, jeg skal sette den bort litt grann, så setter jeg opp på silikumen. Det er en ting jeg kan gjøre, men det er ikke så lett for alle andre å gjøre hvis man ikke har tilgang på vannkefir. Det jeg gjorde mer i går var jo å lage såpe, og bildene ble jo så merkelige. Så her er min påskesåpe. Ja. Det er første gang jeg bruker akkurat denne formen da. Vanligvis så lager jeg mye større porsjoner, og så har jeg de i langpanne. Men det her synes jeg er perfekt, for da har jeg høyden. Så har jeg jo griset litt selvfølgelig, det var jo kveld. Det her var litt artig. Genialt. I bakeform. Men jeg kjøpte den for såpa sin del. Den her er så fersk nå. Åh, det lukter faktisk litt eukalyptus. Se der. Å lage såpe er noe av det artigste jeg vet. Og det viser seg jo, jeg visste det fra før, men nå er det noen som bare viser det, at når man vasker med fast såpe, så er det faktisk mindre bakterier der enn det er på en pumpesåpe. Og de verste såpene er faktisk de med skum. Fordi når du bruker fast såpe, så bruker du tid på å bearbeide skummet, så at du kommer til overalt.
Mens du bruker mindre såpe da, når du bruker skum, og bakteriene blir ikke fjernet. Det som er fint, det tørker opp, og uten vann kan det ikke ordne. Så nå skal den forstå, den var veldig mjuk, den her. Men å lage såpe selv er utrolig artig. Det er litt skummelt å bruke lut. Og den her er jo litt avansert da. Nå brukte jeg E-vitamin oppi den, både for at det er bra for huden, og for at jeg ville ha den fargen. Men den skulle bli så gul og fin, det hadde jeg ikke trodd. Jeg hadde jo tenkt å tilsette gurkemeie i det neste, men nå vet jeg sånn omtrent mengden. Jeg kan lage den litt grann større, kan jo passe i denne formen. Det var en svindyr form, men det var det verdt. Ja, da har jeg altså sådd i ertene. Jeg tenkte jo, vi må så litt mer. Skal vi se. Det er jo kjedelig hjemme når man blir for mange dager, særlig når det ikke er planlagt. Gamle bager til litt vermiculett, peis. Jeg må flytte de her tingene. Jeg vil ikke ha jord i lag med mine levende bakterier her. Sånn. Nå har det seg sånn. Erter er det jo ikke alle som liker, men det er veldig artig å dyrke. Og gulrøtter er også artig å dyrke, men de tar litt lengre tid. Og de er ikke noe du kan dyrke i lite potte og så flytte over. For de er nemlig sånn at de sender ut mikrosmå hår. Så den her der, en vanlig gulrot, vil ikke bli full lengde i denne potta. Men nå skal jo jeg bare ha litt å finne på, og litt å vise hvordan det er. Gulroter vokser også veldig sent, så det er liksom ikke så gøy da. Derimot, alt av asiatiske kålvekster, sånn som pak choi, tatsun og mitsun og hjelp, hva det heter alt. De vokser veldig fort. Og de kan spises som mikrogrøt. Du kan ta sennepsfrø. Hvis du har hele sennepsfrø, så kan du i krydderskapet, så kan du rett og slett strø de litt på, du kan la de vokse i jord, eller du kan ha de i en sånn spireboks, og så spiser du bare spirene. For når plantene ennå er små, da er de fullpakket med næring, så de skal overleve på. Men nå tenkte jeg skulle bruke opp det her, det er gamle frø, ikke sikkert noen av de kommer til å overleve, holdt på å si. Så, da tar jeg de, fyller opp her, med jord. Jeg har rett og slett flyttet ting fra kjelleren og opp, fordi jeg orsker ikke å rigge opp kamera flere ganger. Det er bedre lys her. Her er jo dagslys. Men Gud bedre hvor mye snø vi har i år. Vi har hatt dagesvis flere ganger i vinter med regn. Likevel har snøen aldri blitt borte. Det har blitt nesten borte, men aldri helt. Nå begynner jeg å slippe opp for jord. Jeg er glad det meste er sådd. Jeg driver og tømmer de siste pottene. Jeg har et par verandakasser som det har vært blomster i, som jeg ikke har tømt for jord. Det tømmer jeg for jord, og så fyller jeg på med, blander jeg det ut med vermiculett og pellet. Vi kan enda ha litt mer på. Her er litt røtter og litt forskjellig. Det er jo ikke gulrøtter, jeg er ikke noe glad i det. De liker at det er lett å vokse i. Skal vi se. Sånn. Men det er jo hyggelig å sitte i lag med familien og så. Her er jo alt for mange frø på en gang. Men for det første så har de her vist seg å gro ganske dårlig. Så jeg sprinkler de over her. Og trykker de litt ned. Og så dusjer jeg de litt. Når man så frø, så er det jo ingen vits å fylle så mye vann fra undersiden, sånn som det er når planten blir litt større. Fordi de har jo ikke noen røtter til å hente vannet opp. Så til å begynne med er det greit å ha en sånn sprøyte. Ikke nødvendigvis
Men en vanlig sprayflaske for å bare fukte og holde fukt. Og noen legger plast over. Det gjør ikke jeg. Ja, setter jeg den oppi der. Der er det gulrøtter, en Nantes 2. Den er oppbrukt, så da... Hei, hei! En annen rotfrukt som er litt vanskelig å holde på med, er pastinakk. Den var ny for meg i fjor. Endelig grodd pastinakk. Jeg kjøpte jo en pakke med masse frø i. Men det jeg ikke husker på, er at de frøene er ikke holdbare særlig lenge. Pastinakk er en av de frøtypene som vokser, som sjelden kan leve mer enn et år. Så nå sådde jeg jo nå ut i drivhuset i noen svære bøtter. Og jeg har masse frø igjen. Nå tenkte jeg skal prøve å se. Jeg skal prøve å spire de litt på vått papir. I den boksen her med lokk. Det her ligner jo på frøene, og det viser seg jo, de er jo i slekta. Våre største ugress, holdt jeg på å si. Sprinkler jeg de bare litt rundt nedi her. Jeg tror ikke alle de her kommer til å gro. Jeg har stående 2 planter ute. Det er derfor jeg er glad snøen ikke har forsvunnet helt. Jeg har 2 planter ute som jeg lot stå, så jeg håper skal få frø, for det er 2-årige planter. Så hvis jeg fikk frø av de, hvis jeg får de til å gå til frø i år, de har overlevd vinteren, så har jeg frø til neste år. Egne frø. Sånn. Nå er den her fuktig. Setter på lokket igjen. Og der. Og så har jeg en drueboks til. Jeg har tenkt en annen ting som er litt artig. Også for unger. Det er jo noe som vokser litt fortere. Sånn. Oi. Røtter og forskjellig rart. Det her tenkte jeg å så reddik er også noe som jeg aldri har begynt å kjøpe. Men når jeg begynte å dyrke, så ble jeg veldig inspirert av blant annet Sara Beckner. Så jeg tenkte det, at jeg så litt reddik her. Strør de bare litt rundt. Det er også helt genialt å spise underveis. Trenger ikke å vente til de blir stor. Disse trenger ikke noe særlig mer jord enn det her. Litt jord på toppen. Jeg har masse reddikfrø som jeg har tatt selv nede også. Det er en av de enkleste plantene, synes jeg, å få frø av. Hvis man har plass for å de kunne stå. Dette er den som heter Saksa 2. Sånn. Her er Saksa 2, den skal få en egen lapp. Og jeg har en boks fritt, jeg skal hente en boks til. Her er også gulrøtter som, men de trenger ikke så stor boks. Jeg skal hente en drueboks til. Det var ikke en drueboks, det er en tomatboks. Altså, det her er da små, runde, sånn her, vi kaller det for gourmet. Gulrøtter, skal vi kalle det for babygulrøtter. De blir ikke større enn ja, i stor klinkekule. Så de gjør ingenting om de sender ned sine små røtter og rottråder. De heter da Paris Market. Og de har ganske mye frø igjen, altså, men jeg skal strø litt forsiktig rundt her. Så, sikkert alt for mye. Karse. De fleste har jo vært med på å plante karse på skolen. Nei. Det var voldsomt. Men frø, de fleste har jo ikke frø hjemme hvis man ikke dyrker frø. Men hagesenteret, i hvert fall her hos oss, har fremdeles åpent. Eller jeg hadde det nå til og med i går i alle fall. Så
Det er mulig å få tak i frø. Sukkererter går an å plante. Det går an å plante inne. For 2 år siden så hadde jeg en sukkererteplante her, så jeg spiste på denne tiden. Sånn, da har jeg sådd Paris Market gulrot. Vanlig Nantes 2, eller Nantes. Jeg er litt usikker, det kanskje heter Nantes. Det er kanskje fransk. Jeg har søksa 2. Reddik. Og så holder jeg på å teste om det er liv i her har jeg jo lappen til Paris Market, i pastinakfrø. Det hjelper så godt det var. Og nå når jeg først har begynt å dyrke det, så ser jeg jo på prisene i butikkene. Og fy og fy. Men i disse tider så kanskje det er viktigere enn noensinne at folk lærer seg det her